I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Fred være med dere. Det er i dag ett år siden russiske styrker på kommando av president Vladimir Putin rykket inn i Ukraina. Vi har vært vitne til brutale, kyniske, imperialistiske krigshandlinger. Jeg har sett hvordan sivilbefolkningen har måttet lide, hvordan skoler, sykehus og andre sosiale institusjoner har vært gjort til militære mål. Vi forener oss med alle troende som ønsker fred, om de er ukrainere eller russere, og ber om at krigshandlingene i Ukraina må bringes til ende, og at de ansvarlige svarer for sine gjerninger. La oss be. Gode Gud, vi vender oss til deg i bønn om en rettferdig fred i Ukraina. Krigen er brutal. Mange mennesker lider og er drevet på flukt. Livets Gud, vi ber for barn og unge som lever i frykt, for alle som har mistet sine hjem, for dem som er såret og har mistet noen de var glad i, for alle som arbeider for en fredelig løsning, for dem som er nedbrutt og ikke ser håp for morgendagen. Fredens Gud, led verdens leder inn på fredens vei. Gi vilje og visdom til fred. Gi trøst til sørgende og håp til alle. La ditt rike komme. Amen. Hellige Maria, Guds mor, be for oss. Hellige Maria, fredens dronning, be for Guds åsyn om fred i Ukraina. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.